Kommer raskere igjen og får frispark rett ut av for 16. Den kan bli skummel. Nydelig skudd og 1-0 til Asker. Fantastisk frispark. Inn igjen fra Bilal. Detter ned hos Tønsberg Andresen, som dundrer den I kassa. Han dundrer rett I gol, Tønsberg Andresen, og sitt fjerde. Et av de resulterte som flest har sett I 1-0 til Asker. På et nydelig frittpakk, og der kommer de gjennom og skårer etter en kjempetabbe I forsvaret til Scheid. Sjansefattig her nå på Føyka. Nytt frispark til Asker. Frisparket. Ja, en kjempeskåring igjen! Nok et frispark som dundres I mål av Asker. Til Bergersen. Bergersen går inn. Ja, putter han! Bergersen reduserer. Fin skåring. Scheid får 3-3 her da. Vi får se. Rongved. Alle mann I angrep. Bra corner. Ja! Det ble utligning da. Det ble utligning, og det var Mansour Gaye, ser ut til. 3-3. 3 minutter på overtid.